Låter som jeg velger å ikke spille Mirror matchupet mellom Warlock og Warlock. Og satser derfor heller på Warrior-dekket sitt. Jeg vil gi en liten fordel i favør Warrior i dette matchupet. Ettersom Warrior har relativt lett for å fjerne Giant og lignende. Med blant annet Shield Slam dersom man får bygget seg opp en del armor. Eller Execute. Man kan fjerne Giants veldig, relativt lett. Mapakker skal i hvert fall ha større problemer med å slite ut dette Warrior-dekket til Nautismus enn hvordan det gikk med Priest-dekket til Nautismus. Virker som Nautismus her bruker litt tid på å bestemme seg om han skal spille Armorsmith eller bare ende turn. Eller er det kanskje et problem med Spectator-moden akkurat nå? Vi får se. Det virker dessverre som det er et problem med Spectator-mode. Vi beklager dette, derfor... Oi! Vi gikk visst glipp av mesteparten av det som har skjedd her. Det ser i hvert fall ut som om Nautismus er i stand til å bygge seg opp en del armor. Men ikke sitte med shield spam på hånda. Og han har vært i stand til å senke HP'en til matpakket ganske kraftig. Men dessverre for matpakket så har han ingen giants på hånda tilgjengelig. Men han har derimot to shadow flames som kan være veldig nyttig for å fjerne hva Nautismus eventuelt spiller. Jeg vil mest sannsynlig tro at Malpaker spiller Sylvanas her for å kunne klare å deale med board til Nautismus. Jeg vil ikke tro at han tar sjansen på å... Ser vi en liten tabbe her fra Malpaker. Han innså ikke at han hadde 10 kort. Og han mistet derfor Stunchbell-sjansen. Det er et misplay som... Ikke burde skje på dette nivået, men som dessverre av og til skjer. Dessverre for matpakket så er han en mana unna å kunne spille Sylvanas i kombinasjon med Shadow Flame. Men dersom han ønsker det så kan han klare alt annet enn Dr. Boom ved å spille Iron Big Al pluss Shadow Flame. Eller han kan spille Sylvanas på bordet og håpe at... Han overlever innen neste turn. Men det safeste player er nok å shadowflame Iron Big Al. Heldigvis for matpakket tok han bare én damage fra bomben til Dr. Broom. Her kan han deale med board til Nautismus med Molten Giant pluss Shadowflame. Eller dersom han ønsker det kan han spille Sylvanas og Shadowflame for å stjele denne Alexstrasza. Men dersom Nautismus har Grommash Hellscream pluss Cruel Taskmaster-kombo, så er han da død neste turn. Men siden han ikke har noen andre plays som kan gi han mer å håpe, så ser det ut som han velger å bare spille Shadowflame på en av disse. Interessant. Han velger å armor opp og setter seg derfor i fare for å bli drept denne turnen. Men ettersom Nautismus ikke har noen form for silence, så blir det veldig risikabelt å prøve å gå for lethal. Det er mulig dersom han på den pluss spiller Double Cruel Taskmaster pluss Execute på Molten Giant for å få mest mulig sjanse for at
Madpakke stjeler en av Kultastmasterne sine. Og så da dreper Sylvanas Windrunner med Dr. Boom. Det går også an å spille attacke med Alex Strasa i stedet for å sørge for at det større sjanse for at Madpakke ikke stjeler den siste minion han skal attacke med. Og så bruker jeg våpen for å finishe Madpakke. Jeg spiller Nautismus en litt annen variasjon av det jeg foreslo, men det funket det også, og ga han en 1/3 sjanse for å vinne dette gamet.